kanskje vet, skal Media Vennesla arrangere et medieseminar. En av de som skal holde et innlegg Jone Nyborg, og vi så heldige at i dag har vi fått et intervju med Jone, og det skal vi ikke se nå. Hei, jeg heter Jone Nyborg og medielærer på Vennesla videregående. Jeg gleder meg til den 31. januar, for den fredagen skal jeg være i Kulturhuset i Vennesla på et medieseminar og fortelle om medietrendene. Og det som spesielt nå måten vi kommuniserer på. Vi kommuniserer mer og mer gjennom bilder, og til og med levende bilder. Det ser vi blant annet på Instagram og på tjenester som Vine, og på Facebook for så vidt også. I tillegg til det så skal vi se litt på hva skyen gjør med arbeidsflyten vår, hvordan vi jobber i dag i forhold til før, og hva muligheter som ligger i fremtiden. Så hjertelig velkommen til Vennesla Kulturhus, fredag 31. januar. Takk til Jone, jeg håper å se deg på medieseminaret på Samfunnshuset 31. januar.